etter den opplevelsen I går. Han et stykke bak her. Ja, sprintkollega Valnes har han ikke tatt sjansen på å følge på de første to her. Han går en del løp hvor han går ut med kontroll, og så kan han virkelig smelle til mot slutten. Kan være et sånt løp. 7,8 det bak. Ja, det nok fortsatt et løp som fort kan ende med et NM-guld til slutt. Det Klæbo har satt I gang med. Jeg ser ikke ut som av at han har brukt mye krefter I alle fall. God sekundering å få her, han 1,2 bak Valnes. Kjempeåpning på Nyenge. Ja, det en setter press her, altså både på Valnes, Klæbo og kompani med den starten der. Og så kommer Valnes til 5 kilometer. Han skal sammenlignes med Niklas Dyrhaug, var 16,3 foran. Og han har fått forholdene sine. Det panserforhold som Astrid var inne på. Fast underlag, og det passer Erik Valnes sin måte å gå 10 kilometer på. Og I flatt parti som her. Ja, hvis han har tatt noe, så det ikke mye. Han taper faktisk bittelitt her. Det et lite tegn? Kan han hente 10,1 på den siste runden? Ja, det ikke noe godt tegn å tape 2 sekunder til Valnes I det partiet han har gått nå. Nå blir han presset av forbi der Astrid står opp til toppen. Det ganske seit drag han har akkurat begynt på. Hadde 22,8 sekunder da til Dyrhaug ved passering 5 kilometer. Har han økt? Ja, det 25,8. Øker fortsatt litt. Han faktisk på vei mot noe veldig, veldig stort her nå. Per Valnes kan han ikke gjøre noe med. Det ser vi både på klokke og på kroppsspråk. Han var 10 sekunder bak. Det blitt I 14. Han henger nesten med. Var bare et par tideler bak Klæbo. Og her kommer Klæbo. Da får vi svaret. Da får vi svaret. 10,1 var det til Valnes. Klokka, den går fort. Det var nede på stadion. Neste kan det. Og Klæbo på defensiven. Da må vi ha Valnes. Ja, han bak stokk og nå Klæbo. Ja. Og Valnes på vei mot mål. Det et kjempeløp av sprinteren. Også på 10 kilometer. Blir det gull? Det det eneste spørsmålet han trenger å lure på nå. Erik Valnes altså, kan gjøre som Alf Storelmo fra Sørreisa og vinne distanseren I NM her. Styrøv, han tar jo Niklas Styrøv her. Da, han hadde 2,5 sekunder til Klæbo. Det ikke Klæbo som kommer bak der da? Jo, det Klæbo på oppløpet også. Da Klæbo gått fort på slutten. 8,9 bak. Han tatt inn på Valnes. Så skal Klæbo klare dette her. Han får Klæbo I bildet da. Skal han snyte meg? Nei, han kommer der. Han kommer her. Han begynte å lure. Der ble vi lurt av en av smadret Klæbo på slutten. Og her må han spurte bare for å slå Niklas Dyrhaug. Det kan være utenfor pallen I dag for Johannes Østflot Klæbo faktisk. Ja, en treningstinn Klæbo her. Tre renn på rappen. Og hva sier Nyenge? Nå han 16,1 bak. Da klarer han ikke Valnes. Valnes kommer til å bli norsk mester. Nyenge har halvsekunde på Klæbo. Og da ikke Alf Storelmo alene lenger med å vinne distanseren her for 10 sekunder på Klæbo der. Det det som gjelder kampen mot Klæbo og bronsemedalje. Blir det medalje eller ikke? 5, 4, 3, 2, 1. Ja, det hjalp det han fikk høre der oppe på kuren. Han tar og snapper bronsemedaljen. 4 tiende, eller? Foran nesa på Klæbo, på Klæbos egen hjemmebane. Ja, det ikke ofte Klæbo taper sånne sekundstrider på slutten, men her var Nyenge 4 tiende, eller bedre minne. Bare å gratulere Sørreisa.